En kamp du rett og slett ikke kan gå glipp av. Norge møter Tyskland nå på onsdag. Vi er som vanlig i gang fra 11:30 på TV3 og Viaplay. Men tilbake til her og nå. Etter en perfekt første omgang leder vi 20-10 over Sør-Korea. Alt ligger til rette. Det er klart for andre omgang.